Takk, president. Også undertegnede har lyst til å understreke og framheve en takk til interpellanten for at hun med denne interpellasjonen gir oss anledning til å diskutere et viktig tema som det en stund siden Stortinget har hatt muligheten til å debattere bredt, slik som det ligger an til i interpellasjonen. Som nyvalgt på Stortinget og ny i justiskomiteen høsten 2009, så var det påfallende og en særdeles positiv erfaring for undertegnede å møte medarbeiderne i kriminalomsorgen, på alle ledd i kriminalomsorgen. Fordi det engasjementet de viste i forhold til det samfunnsoppdraget de har fått og påtatt seg, det imponerte, og det inspirerte. Og da det jo naturligvis en oppgave for oss politisk også å legge til rette for at det engasjementet får både en retning og et resultat som vi alle ønsker. Det dreier seg jo om straff og rehabilitering. Straff som en reaksjon fra samfunnet på uakseptable handlinger. Og også et signal, at straffen et signal som skal føre til at forhåpentligvis man ikke gjentar eller at andre begår samme straffbare handling. Og naturligvis rehabilitering for at vi skal legge til rette for at vedkommende som har vært straffet ikke skal begå nye straffbare handlinger. Det en sammenheng som inngangen for Høyre i vår justispolitikk, og som mange nok også vil kjenne seg igjen i andre partier her på Stortinget. Men det mangler jo ikke på utfordringer i kriminalomsorgen, president. Vi har en utvikling i soningskøen som gir grunn til bekymring. Det viktig med raske overganger både fra etterforskning og påtale til dom, men det også viktig med en rask overgang fra dom til soning. Desto lenger den overgangen varer, desto større vakuum, om man kan kalle det, vil den straffedømte oppleve. Og det forskning og erfaring tilsier at desto lenger den ventetiden blir, desto større også faren for ny kriminalitet. Men det særlig to utfordringer i tillegg til soningskøen jeg vil peke på, president. Som foregående taler, representanten Michaelsen, påpekte, så har vi nå en situasjon i norske fengsler hvor hver tredje innsatte utenlandsk statsborger. For Høyre det viktig at vi adresserer det mer effektivt enn i dag. Mer effektivt, med det mener vi at vi må gjøre mer for å hindre at disse som kommer fra utlandet og begått kriminalitet i Norge, forhindres i større grad enn i dag i å etablere nettverk mens de i Norge, og særskilt når de soner dom i norske fengsler. Vi har i flere omganger over lang tid fremhevet betydningen av å få egne avdelinger eller endog egne fengsler for utenlandske statsborgere i norske fengsler. Vi møteser med stor interesse det som skjer blant annet på Ullersmo i den anledning. Men dette burde vært gjort tidligere, og vi ser også betydningen at det burde vært gjort i større grad. Dette må også kobles til avtaler om soningsoverføring, slik at vi i større grad enn i dag ser at utenlandske statsborgere med dom i Norge soner den dommen i sitt hjemland. Det andre elementet jeg vil peke på frivillige organisasjoner i rehabiliteringen, og at vi ønsker et større fokus på det, slik at vi kan få bedre kapasitet i rehabilitering, større og bredere kompetanse, og også de gode resultatene vi ser når vi hører om den frivillige innsatsen i rehabiliteringen. Vi merker oss også med glede statsrådens omtale av barn og unge i fengslene, og at det jobbes videre med det. Det viktig.
Så dermed takker jeg for muligheten til å gi noen bidrag fra Høyres side i en viktig interpellasjon.